Den er laget av Nyrex, fordi han har mistet begge foreldre mot kreft. Og målet er? Å bidra og hjelpe mot kreft, forskning og sånt. Mitt navn er Kim Køsle. Jeg har to kanaler. Det er Køste Official og Gutterommet. Og så har jeg Community Manager for Nordic Screeds. Så det er supergøy. Jo, det er YouTube. Hvorfor jeg synes det er så fett? Jeg er rimelig fersk i gamet da. Jeg startet en YouTube-kanal for ett år siden. Ja, bare et år siden. Og på det ene året da, jeg mener jeg får frysninger, fordi helt ærlig, det kjennes ut som en mannsalder da. Og jeg skal ikke si jeg har fått det så fryktelig mye, men YouTube Norge på det ene året siden jeg startet, det har bare eksplodert, ass. Jeg har vært så heldig å få lov til å være med på et TV-show for YouTube. Jeg har vært med å starte masse kule serier på Nordic Screens-kanalen for YouTube. Det er sånn plutselig så bare hele Norge, alle skal på YouTube, da. Så det er helt surrealistisk. På ett år, da, så har det skjedd så mye. Mitt navn er Ole, og jeg har en kanal som heter Skyplay Norway. Ja, hva skriver du med deg? Der har jeg egentlig spill da, som går ut på survival og horrorspill, og en god del actionspill også da. Men nå har jeg også begynt å gå over til litt andre ting også. Min motivasjon det var at jeg begynte da med YouTube for cirka to år siden. Og da var jeg arbeidsledig, jeg var langt nede på depresjon og alt mulig. Så det var rett og slett at jeg så på YouTuber da. Og jeg begynte liksom å få litt mer engasjement i livet generelt. Og da begynte jeg med YouTube fordi at det ga meg så masse tilbake. Eller tenkte at du skulle begynne på ditt deg. Ja. Hvilke tips vil du ha? Det viktigste, det er altså innhold, det kan være så mangt. Men det viktigste, det er god lyd og billig kvalitet. Hvis du har det, så kan du nå kjempelangt med uansett hva innhold du har. Men du må også ha driven, du må ha viljen til å holde på. Og aldri gi opp. Akkurat det samme som jeg heter i virkeligheten. Oi, veldig oppfinnsomt. Ja. Jeg het Sofismar før da, men ikke sant? Tenkte jeg skulle bytte til navnet mitt, fordi at det er vanligvis folk som søker på navnet mitt, i stedet for YouTube-navnet mitt, som jeg hadde. Hva driver du med på YouTube? Jeg driver med litt forskjellig. Jeg driver med blant annet beauty, og litt tags og challenger, og forskjellige collabs og sånne ting. Hva, altså, hvis du skulle begynt med YouTube akkurat nå, eller gi et tips til noen som skal begynne med YouTube akkurat nå, hva ville det vært? Just do it. Altså,
Jeg startet fordi at jeg hadde lyst til det selv, og hvis du har lyst til det selv, så bare gjør det, fordi at du kommer ikke til å angre uansett. Du kommer til å møte mange forskjellige mennesker, som er så utrolig hyggelige, og som bare vil det beste, egentlig. Så ja, just do it. Stemning, så det går an på Spill Expo 2015! Oh, yeah! Karl Spartel, ass! Wow! Her har vi et selvbalanserende brett som styres av en gyro, som gjør at du klarer å holde deg oppe uten å tippe frem og tilbake igjen. Fungerer ved at du står på disse puttene. Lener du deg fremover, så går den fremover, og bakover, så går den bakover. Hva heter kanalen din? Twist Films. Hva driver du med på den? Vi legger ut underholdningsvideoer, morsomme tøysevideoer og utfordringer og sånne ting. Ok, hva er det som inspirerer deg til å lage videoer, eller hva motiverer deg? Ja, det er vel andre YouTuberer som jeg har sett på det, som, ja. Som for eksempel Alacho og Vilde? Ja, for eksempel, som har blitt litt sånn inspirert av det. Ja. Hei, jeg er Nick, eller Nick Lauke, og det jeg driver på YouTube er egentlig veldig forskjellig. Jeg laster opp egentlig mye veldig random klipp, men jeg driver så klart mest med gaming da, og musikk. Jeg synes det er gøy i hvert fall å laste opp videoer, og liksom få tilbakemelding og sånt. Negativt på YouTube? Negativt? Ja. Det vil jeg si liksom, all interessen for pengene. Det synes jeg er den mest negative med YouTube, at folk liksom satser, ok, doner her. Kjøp merch, bla bla bla, støtt meg. Men jeg synes det er mye gøyere å bare legge ut videoer. Ikke for å legge ut for å tjene penger, men legge ut for å få tilbakemelding. Hva er grunnen til å komme til Spill Expo 2015? Fordi det er god stemning her. Det er skikkelig god stemning. Og det er masse folk å møte her, og det er veldig kult.